Østfoldbandet Keller med låten Deeper overraskende på den anerkjente britiske hitlisten Music Week. Og det ikke akkurat dårlig selskap Østfoldingene har havnet I. Med 20. Plassen de rett bak rockebandet One Republic og rett over popdronningen Lady Gaga. Og selv om teamet bak hele tiden hadde troen, kom nyheten som et lite sjokk. Sagt hele tiden at dette en bra låt, dette kommer til å gå veien, gutter, og så har vi sånn mer eller mindre håpet selvfølgelig, men så fikk vi meldingen nå på lørdag, og da kom det mange følelser. Ja, apropos det, hva føler du nå? Akkurat nå, så ja, det fortsatt litt uvirkelig, altså. Skal jeg være helt ærlig, det er noe for gamle hjemme siden å sitte og prate om.